Et volum, det er størrelsen på et område av et rom. Et eksempel er størrelsen på vannet i en plastbøtte. Hvis du fyller litt vann i en plastbøtte, så har vannet en størrelse. Og vannet opptar et område av et rom, og det er det rommet som er nede i plastbøtta. Et annet eksempel kan være størrelsen på plasten i en plastbøtte. Hvis en smelter den plastbøtta og former det som en kloss, så har jo det et volum. Men volumet er jo uavhengig av formen. Det kan for eksempel være like mye vann i et svømmebasseng som i en innsjø. Noen ganger så er det vanskelig å vite hvor mye volum det er i et eller annet. For eksempel hvis du går til en innsjø, hvordan skal du finne ut hvor mange liter vann det er i den innsjøen? Det kan være veldig vanskelig, bare ved å se på innsjøen. Kanskje du må tømme hele innsjøen for vann, og så se hvor mange liter det er til sammen. Men i matematikken så har vi ofte oppgaver med å regne volumet av forskjellige geometriske figurer. Og det er geometriske figurer som jeg ofte bruker som en forenkling av ting som vi har i virkeligheten. Jeg skal se litt på de nå. Jeg har laget en tabell her. Det er ikke så mange linjer i den tabellen her, men jeg har systematisert det ved å skrive navn på noe, en liten tegning, og så er det en kolonne her med hvordan man regner volumet av den tingen. Og hvis det er mulig å snakke om overflaten på en grei måte, så har jeg skrevet hvordan man regner overflaten på den kolonnen her borte. Så vi starter med et prisme. Et prisme kan en tenke på som en slags grunnflate som har en eller annen form. Og det er ikke så veldig viktig hvordan den formen er. Den kan være så uformelig som jeg har laget en skisse av her. Og så har vi tatt den formen, og så går vi opp en høyde, rett opp, og så ser vi den samme formen kommer igjen. Så den formen, den retningen som høyden er, den er lik hele veien. Det kaller vi for et prisme. Og som jeg har skrevet her, formen på G, altså grunnflata her, det har ingen betydning for hvordan en regner volumet av det prismet. Så volumet her, det er arealet av den grunnflata gange høyden, altså G gange H. Overflate blir litt vanskelig her, fordi overflaten er veldig avhengig av den formen her. Så vi kan ikke skrive noe sånn generelt uttrykk for overflaten, akkurat for denne her. Men et spesialtilfelle av en prisme, det er en sylinder. Der er det sånn at grunnflaten har formen som en sirkel, med radius R. Men vi har fortsatt denne høyden. Det er bare et spesialtilfelle av prisme. Og volumet regnes på samme måten, grunnflate gange høyde. Her er grunnflata en sirkel, og vi vet at grunnflaten til en sirkel har areal pi ganger r i andre. Så det er det som utgjør den g-en her. Så ganger vi med h, da får vi volumet til sylinderen. Og det kunne for eksempel være volumet på det vannet i den plastbøtta. Hvis plastbøtta har radius r og høyde h, eller vannet inni plastbøtta har høyde h opp i plastbøtta, så kan vi regne ut volumet på vannet. Når vi har noe så enkelt som en sylinder, denne formen, så kan vi regne overflaten. Altså overflaten av denne sirkelen på toppen og den på bunnen. Så kan vi tenke oss at vi bretter ut denne veggen som er rundt. Da får vi en sirkel og en sirkel til, nemlig 2 ganger pi r i andre, som er arealet av en sirkel. Vi har to av de. Pluss, ja, kunne kanskje ha skrevet pluss mellom her. Den pluss den, det blir 2 ganger pi r i andre, pluss. Og så har vi bretta ut veggen på den sylinderen. Og da får vi et rektangel som er 2 pi r langt, fordi det er jo omkretsen til en sirkel her. Det er 2 pi r. Mens høyden h kommer fram her som høyden på det rektangelet. Og arealet av et rektangel er jo bredde ganger høyde.
eller lengde gange bredde, eller hva du kaller det. Det har vi satt opp her. 2 PR gange H. Så alt det her til sammen, det er overflaten til en sylinder med topp og bunn. Hvis vi skulle regne overflaten til en bøtte, så har vi ikke den... Det er jo vanlig at en bøtte ikke har lokk. Da hadde det bare blitt 1 PR i andre her. Så det må en være nøye med. Pyramide. En må være litt forsiktig med det navnet, eller ordet pyramide her. Hvis en husker fra historieboka, så vet vi at en pyramide, det har de nær i Egypt. Og de pyramidene, de har en spesiell form med at denne grunnflata er et kvadrat. I matematikken så har vi sagt det sånn at en pyramide, der er det ikke så viktig hvordan formen på denne grunnflata er. Her så har jeg tegnet den som en egyptisk pyramide med et kvadrat som grunnflate. Men vi kunne godt ha tenkt oss en slags pyramide med en likesida trekkant, for eksempel, som grunnflate. Det som er litt fint når vi regner volymet av en pyramide, det er at dette uttrykket for volymet, en tredjedels ganger grunnflate ganger høyde, er uavhengig av formen på grunnflata. Så vi kunne godt tenkt oss en grunnflate som var så uformelig som det her, men bare at kanten opp gikk opp til et punkt på toppen, sånn som det jeg har her. Og da hadde vi alltid fått volym, en tredjedel G ganger H. En kjegle er egentlig bare et spesialtilfelle av en pyramide, sånn en matematisk pyramide som vi tenker oss, der grunnflaten er en sirkel. Og det vil si at vi bruker egentlig samme formel for volymet som vi har når vi regner ut volymet på en pyramide. Det eneste forskjellen er at grunnflata er en sirkel. Og da blir denne g-en her det samme som pi ganger r i andre. Så volymet på en kjegle er en tredjedel ganger pi ganger r i andre ganger h. Igjen så ser vi at når vi går fra pyramide til kjegle, så får vi en litt mer forutsigbar form på den kjegla. Det er en sirkel som er grunnflate og ikke hva som helst, og det vil si at vi kan regne overflaten på den kjegla. Hvis vi skal male en kjegle som har en vegg rundt og en bunn, så trenger vi å vite overflaten. Og det har jeg prøvd å skrive litt om her. Arealet av denne sirkelen i bunnen, nok en gang, så er det pi ganger r i andre. Men i tillegg så har vi jo den veggen som er rundt. Her har jeg prøvd å tegne en skisse av hvordan den veggen kan se ut hvis vi klipper opp langs kanten og bretter den ut. Det som vi gjerne skriver eller har i tillegg som en egenskap av en kjegle, det er jo for det første R og H, men vi har denne S-en her, som er avstand langs kanten fra hjørnet og ned til sirkelbuen her. Den avstanden kalles for S. Og den trenger vi hvis vi skal regne ut arealet. Da er arealet av den veggen her pi ganger R ganger S. En kule, den har jo bare en egenskap, holdt jeg på å si. Den har en radius. Det er det eneste vi trenger å vite for å regne ut volymet av en kule. Når vi kan den, eller når vi vet den, så er volymet 4 tredjedel ganger pi ganger r i tredje. Jeg skal heller ikke gå inn på hvorfor det er sånn. Det blir litt avansert. Overflaten på en kule er 4 ganger pi ganger r i andre. Og den må vi jo bare akseptere. Vi kan regne om volym i forskjellige benevninger. Før jeg snakker om den tabellen her, så vil jeg legge til her at definisjonen på 1 liter, eller hva 1 liter betyr,
er rett og slett 1 kubikk decimeter. Det er samme volym i 1 kubikk decimeter som i 1 liter. Og 1 kilo kan en tenke som 1 liter ferskvann. Eller det vil si vekten av 1 liter ferskvann på jorda. 1 liter ferskvann veier mindre på månen, for eksempel. Men selv om jeg har gjort det så nøye med å skrive det sånn, så er ikke det heller helt, helt sant. 1 kilo er noe som er litt annerledes, men det er nesten nøyaktig det her. Det var sånn den første definisjonen av 1 kilo, hvordan den skulle være. Men du må studere fysikk for å lære den mer nøyaktige måten å si hva 1 kilo er. Men det her er bra nok i de fleste tilfeller. Vi har en tabell her som vi kan bruke for å regne om kubikk eller volym. Ordet kubikk brukes om volym, altså kubikk og volym er synonymer. Så den tabellen sier at for eksempel 1 kubikkmeter, det er det samme som 1000 kubikk decimeter. Og det vil si at det er 1000 liter i 1 kubikkmeter. Så la oss snakke om kubikkmeter, 1 kubikkmeter, og så se hvordan det blir i forskjellige målenheter. Så vi har 3 eller 4 terninger her. Alle de terningene har samme volym. Det er en terning som har sidelengde 1 meter. 1 meter gange 1 meter gange 1 meter. Og en terning kan en se på som et prisme med grunnflate som er i bunnen her og høyden som er opp her. Så hvis vi tenker at det er et prisme, noe vi kan gjøre, så kan vi se hvordan det blir når vi regner ut volymet i de forskjellige målenhetene. La oss starte med den her borte. Her har jeg brukt benevning av millimeter på sidelengdene. 1 meter er jo 1000 millimeter, så den er 1000 millimeter brei, 1000 millimeter lang inn hit, og det utgjør grunnflata. Så G her, hvis vi skal bruke den formelen for volym av et prisme, først må vi regne ut grunnflata, og det er 1000 millimeter ganger 1000 millimeter, som er 1000 millimeter i andre. Og det blir 1 million kvadratmillimeter. Mange nuller. Og så har vi høyden, det er opp her, det er 1000 millimeter. Og volymet da er grunnflate gange høyde, som er 1 million kvadratmillimeter ganger 1000 millimeter, og det blir 1 milliard kubikkmillimeter. Neste eksempel er samme terning, samme størrelse på den terningen, samme volym, bare at vi har brukt centimeter som lengde i stedet for millimeter. Samme tankegang, samme framgangsmåte. Og her er grunnflata 10 000 kvadratcentimeter, høyden er 100 centimeter, da blir volymet 1 million kubikkcentimeter. Jeg har gjort det samme med decimeter, da får vi 1000 kubikkdecimeter, som er 1000 liter, og jeg har gjort det samme med meter. Da ser vi at volymet blir 1 m i tredje, 1 meter i tredje, som betyr 1 kubikkmeter. Og det som er poenget mitt her, det er jo litt omstendelig, men poenget mitt er at når vi går fra kubikkmillimeter til kubikkcentimeter, for eksempel, så ser vi at det er snakk om 3 nuller i forskjell. 1 milliard ned til 1 million, og fra kubikkcentimeter til kubikkdesimeter, så er det nok en gang snakk om 3 nuller. Her er det bare 1000, og så er det 3 nuller igjen, som er forskjellen på kubikkdesimeter og kubikkmeter. Så se eksempelvideoen på flere eksempler med å regne om mellom forskjellige målenheter
for volum.